Velkommen til et nytt Der og da, hvor vi til å begynne med skal møte tre tvilsomme eksistenser i form av Sølvi Wang, Lasse Kolstad og Torann Maurstad. Guys and Dolls heter musikalen. Den foregår i et miljø med mye hasard og mye snyteri og stalltips av ulike karakter. Jeg har et stalltips her om hesten Baudelaire. Det er blitt sagt at den vil i prima vær. Slått til, slått til. Det sies at den slått til. Mitt tips sier at den vil. Slått til, slått til. Jeg velger den tippen, har under treningen. Så løper fra eliten, jeg lover den. Vi løper tipset her, og tyngden er til. Jeg er kjøvelig, jeg skal være. Mitt tips sier at den vil. Slått til. Slått til.